just Herre, kvæt vår gjørst, du signa Jesus, mina frileis og sår. Just som levde i alt lund, kjensloløst bors fra ter, utan mig, utan mig. Hjälp mig nu, Jesus, du var i kuriere, du var stånd, jag gott bor i mig. Du hever frälst mig, vi visso ta var i det, och hadle med tryggt inne där. Loj mig god, tog mig din tjej nu, att du och jag skapar, där rött hon är du. Det var rött, vill att vera och en röd, som kan tala om det, du som allt gör det nu. Hjälp mig nu, Jesus, du var i kuriere, du har snart en gott bor du i mig. Du hever frälst mig, vi visso ta var i det, och handle med tryggt inne där. Hjälp mig nu, Jesus, du var i kuriere, du var stånd, jag gott bor i mig. Du hever frälst mig, vi visso ta var i det, och handle med tryggt inne där. Arn Oddur kommer och att tala, så syns jag vill tacka sig där för allt. Tack säger där fyra, du kallar just och rör. Tack känner mig vägen och i mig, krafta år du tar dig. Du är kärnvektor som aldrig vi kan största, kött och möjnött leygarkvøld. Du är kärnvektor som aldrig vi kan största, kött och möjnött leygarkvøld. Tack säger där fyra,
Gjør det vel, Oddur. Evne for stevnene Kristus vi mer. Det Galatia brannen, ikke men Kristus vi mer. Og jeg har kommet nå til et ganske lydsender annerledes, om man så kan si. Jeg har fortelle deg om et lyknelse som Jesus sier. Da Jesus forteller lyknelse, så det ikke det samme som tar vi lese i evangelien eller Bibelen om det akkur som hendte. Så hendte jo akkur som det er fragrøtt. Langt så forteller Jesus om noe som ikke hent. Og det, han forteller ikke om så øyne for hverdag av et veldig ting som hendte. Han ønsker å fortelle et lyknelse til vil si han atlas gjør et poeng. Helt det det viktige. Poenget er det viktige. Og nå skal jeg fortelle deg så konstruerer han en søv for å fortelle dem om det som han vil si. Det gjør han ofte. Og etter å ta om lyknelsen om det som jeg vil vise dere, fortelle dere om det stender i Matteus evangelien, kapittel 20. Og jeg kan si Matteus kapittel 20, og så kunne det bli opp av Matteus kapittel 20, og det er deilig nevnt at det er kapitler, det er så det nok nevnt å si hva det er. Jeg kan si kapittel 20, vers 8. Men et problem med det til at så halter vi at men så byrjar han opp også nytt her. Til at da man byrjar på en nytt kapittel, så eller man har Bibelen med et eller annet, eller man får lese Bibelen, så jeg får lese tannkapitlen i det. Men jeg ser kapitlene til at det bort opp til at Matteus er bort opp i 28 kapitler, det er just lengt at han har til å skrive. Altså så lengt at nå. Matteus selv, han har skrivet her, så kallte han ikke kapitler og i på samme måte. Og det kan ikke være et problem, det betyr at vi börjar lese midt inn i søvn. Altså nesten midt inn i setning ikke. Og tog imot, hvis vi ikke etter Matteus kapittel 20, vers 8, så første år tog. Tog rydde Guds. Det hvordan jeg ringt til tøyen. Og tog jeg sagt, hvis jeg ringt til akkurat som en gjør som et søymen, så er det hallo et søymen, så har jeg sagt hei søymen. Og grunden søymen til at det sier til han, det er at tog jeg egentlig finnes flere personer vi. Hva snakker du om? Det er akkurat til at tog man til søyden at tog rydde himmelryddes er lykt husbønda. Det er det som stender i kapittel 9. Det som hent er at det kommer en ryker, unger, lovlærter, mæver, velfyre, gjødde helset lovna, så ut som han dår skilja hvordan man skal halda lovna, og kommer til God, nei, kommer til Jesus, og sier, hva godt skal jeg gjøre for å få evet liv? Hva godt skal jeg gjøre for å få evet liv? Og Jesus sier vi, du er ikke hva skal gjøre, halda bøyene, ok, hva ikke drepa, ikke struve hår, ikke stjæla, ikke likva, affære med overtøyna, elsker nesten som sjålvan. Og så når han tjukser, han sier, men jeg gjør disse tingene, hva er det trett? Men ok, helt gjørst disse tingene, jeg må så mangler bra ut. Sel alt som du øyer, gjør dem fatakko, så skal du øye skatt til himmelen, og kom så og fylke med. Og så fyrir sånne sted, tunker i hoa, og så stender tog at han var eggflige ryker, og Jesus sier, det rykon, det troblar til rykon å komme i himmelrykje enn til en kamelie for å kunne nalere. Og ta stekker Peter opp og sier, wow, ikke bare Peter, men alle lærer så enn. Jeg har tatt av tikkene om siktning. Nå, hvis jeg spyrir til, er du siktnaver? Er du siktna? Og jeg har du valgt siktnelser ut av en løyve, kunne du huksat her til? Hvordan ser det seg ut? Man har folk sier, vi er så siktna. Men vi har i ommer og appar sier, det er vel siktnelse av å finnes i ombøttene. Man kan si, og så spyrir det, opplever du at ditt liv er siktna? Opplever du at ditt liv innehelter det som du kunne huksa til at det innehelt? Hatta er en gav spørning, er det ikke? Opplever du at ditt liv
innehelder det som du kunne hugsa her at det innehelt. Jeg kjenner og metelig vel til at sitte av en ungdomsmøte til en samfelagsstevnan og ikke tøyma så vel at lusta etter talaren til at han vet ikke hva han snakker om, til at han så siknaver med at jeg i munnen løyve mangler alt de tingene som han og vi tøymer ikke høre på det. Til at jeg trai etter at mitt løyve skal innehalde andre ting. Jeg ensammer, det er pengaproblemer, eller strys vi heter, det strys vi heter, du strys slett vi heter, du stender og snakker, du ikke høre på det. Mitt løyve mangler nekka, jeg har yngst av mitt løyve innehalt andre ting enn det som det faktisk innehalt. Er det nekka som kjenner det? Onker her hemmar, onker her ser sånn hemmelig nikk til min bort nå. Så onker det som opplevd, kaska til øysen. Og her føreren hever alt. Og Jesus sier, ok, hva skal jeg gjøre for å få æmetlund? Skal jeg gjøre at jeg skal slippe deg æm i ødlas ting som du går i? Og han først det. Men nå stekker læreren opp og sier, hæ? Nå tvattler du Jesus. Ok, hatt å si det faktisk ikke ordentlig, men på en måte, du der sier, hver kan ta være frelster? Altså, hvis han så velsignaver, og han stadigvæk ikke har oppnått at kunne bli bjergaver og få æmetlund, men så kan han og så sier Jesus hukte på at i kapittel 19, vers 60, Jesus hukte på at og sier Victor, mennesken det omøyligt, men Gud alt muligt. Ok, det gjør godt, men Peter har noe problem, som at han har sitt råkna. Han har hukst om alt det som drar gjørst, og han sitter og spekulerer i sikningen. Det gjør vi tid ganske øyne. For å legge mot løyve om, for å gjøre såløyes, for å fylle god på handamaten, for å handa veien, for å brenne handa veien, og så for å få sikningene. Så for mot løyve å være sikna. Så for å være bedre i min løyv. Så for å være godt. Og Peter hukser, ok, det som han sier, ok, stekkende lykke. Så rykon blir nesten til å komme i himmelriket, og god gjør det mulig, men hvert for vi så få sikningen, så sier han, ta Peter til året, vers 6, og sier vi han, vi tar ferdig fra ødlen å ha fyllt her, hva skulle vi få? Så gjør det. Jesus sier vi han, de skulle slett spekulere på at tid ikke var få nok. Du får sutja at sikningene trus du, at sikningene ikke er for å være i ivefløv og umuntelig at du kan umynda der. Han sier, ta menneskesånen sitter i hasette dørdarsøyner til at det konkur. Ta skulle tid, øysen tid som har fyllt med skita i 12 hasetten og døme inn 12 atter Israels. Og han mener ikke vi akkurat 12 lærersøyner, selv han gjør ikke det. Han til Judas og Vittamon. Og hvis du leser søvn, hese hendelsen Lukas, så sier Jesus at det øyne kvør som har fyllt med. At de skulle, øyne kvør som fyllt med, de skulle spekulere på hvordan framskerende det er. Og hvert han er ferdig fra hus og brød og syster og feir, mor og kone og bøtten, eller gjør for navn som er skuld, eller gjør han hvert han som offrer, hvert han som fyllt med, og som tar det koster, skal få det menga for atter, at træta tog at han fær evigt liv. Så sier han, men, har med Peter, mange som først og skulle være sørst, og mange som sørst og skulle være først. Og så forteller Jesus et lyknelse. Og hva på enda vil han få fram i lyknelsen? Til hettar, at til nekv, som tid opplever å være først, de skulle være sørst. Og til mange som sørst, som opplever seg å være sørst, som skulle være først. Jeg har tid en opplevelse av hver tid det, og mittelen andre mennesker, hver tid det i tykkere fellesskapet, hver tid det i tykkere familie, hver tid det bare så som du opplever det selv, bare som einstaklinger, at du opplever det som en sørst personer, opplever den andre som en først person, eller opplever det selv som at alt kører bare det først. Mange som først som skulle være sørst, og mange som sørst som skulle være først. Men også spyr, jeg minns en refleksjon, han spurt meg, og det hvordan gonger andalige? Og så for ivrig, jeg leser Isaias for togene, og rent alt, det går tvers, det gjør alle ser tingene. Som for jeg sier, han har det godt. Og nå, tar jeg være helt unger, nå husker jeg, det var slett ikke godt svære på.
det gånger väl andaliga. Hur gånger andaliga? Det är en lönsborning på en måte. Vi ser sagt, om mine veikleikar, hva som har nekka strøyast vi, man er trygg for at Jesus er godt, man bare være no gaur. Så ikke du må ha spann, hvor er det bedre andal, ja? Så kommer Jesus til lyktelse. Hva er det på enge? Mange som først skulle være sørst, og mange som sørst skulle være først. Så forteller Jesus søvn. Ok. Røyke himmelrøykes er lykt en husbønda, vi får tulje mot morgenen å bia seg arbeidsmenn og i vingarsøyn. Og det var vanligt i hans samfunn som det er folk snakket igjen, at man fer til et sted, så stender man her, og så anker bruker mer som arbeidere, så kunne be meg om arbeid angsten. Eller, kan jeg arbeide for til det? Så får man løn for den dagen. Det er det som man kallar for en dagslønner med år. Og det var vanligt her, og det er det som man stender hjemme enn det. Du kan svære til støyene, så kan fære på en, så jeg har brukt kontitt arbeid med, kontitt 6 timer i det. Ja. Så til det her sted. Så hvis ni vinkar som er en fyr her, og til han fyr her tull i morgenen, og han finner nekkar kom arbeid i vinkaren til oss her. Så sender og han var kommet avsamt ved arbeidsmennene, til å ta avtale altså en lønn, han var kommet avsamt ved arbeidsmennene om en dinar om dagen. Og en dinarer til en romersk lønn, altså til romer jeg rådde her på en, dinar er en romersk penge, og til svære til en dinar var en typisk dagslønn til en romersk herman, altså det var en god lønn å få. Så tar jeg avtale det som er en god lønn for et arbeid i Høylandet, en god dagslønn, dinar. Da det blir en samtrum, til å få en dinar, super, det er god lønn, ordentlig god lønn, så sendte jeg den ut i vinkarsøy. Så var det arbeid, skulle arbeide her 12 timer. Det er sikkert fra klass 6 til 6, det var nok typisk. Vi kunne jo si fra 8 til 8. Det går 12 timer. Ta i han nu for ut om 3 timer, til altså hinner arbeid i 3 timer. Hvis vi sier at det blir klokken 8, så blir det 8, så nu er klokken 11. Ta i for 3 timer, så stand det noen her av torsen og her på og bor jeg skal slippe til arbeids. Og han sier, Victor, ja, men for tid øyne under vinkaren, så skal jeg lete til å få ta og i rett er. Hvordan er vi rett? Har du råknet ut hvordan er rett lønn til det? Hvis du skjer det, hva skal tid ha råknet det ut? Tar for å ta. Aktor fører han ut om satta og nødgjende tøyman. Hine arbeidet nødgjende tøyman nå. Han har på 30 tøyman etter til første. Og gjør det sammen. Og om etterlinta tøyman. Altså hvis du arbeider fra 8 til 8, så er klokkan ut med 6 kvöldet. Da er arbeidet fra 6 til 6, nå blir 5 kvöldet. Etterlinta tøyman fører han ut, og han der standande her. Og han sier da, Victor, hvor standa dit her, for ikke atlas, det er nesten arbeidsdag, nesten vi er liv. Hvor standa dit her, vi enda noen arbeidsdag. Så sværer han til ønsken bli akkurat. Han sier, ja, men fær tid, ønsken vinkaren. Kom on. Det kunne godt komme i morgen, det som man sier. Ja? Fær nu. Kom tid, arbeid vinkaren. All right. Så fær jeg der. Jeg får ikke bare en time etter arbeidsdagen, men det får ikke. Så fær jeg der til arbeids. Ta i så kvalitet var kommet. Nu arbeidsdagen lever jo, ja? Ta seg i vinkarsherren vi arbeidsformann sin. Ok, råp i arbeidsmenneren, og nå skulle dere få lønn. Byrja vi henne sørste, det er altså ikke å ta med lønn først, så byrja vi arbeid ta i 1 time retting. Byrja vi henne sørste, og enda vi henne først. Tar var byttene om etterda tøyman, altså som bare hadde arbeid i en tøyman, som byrja det først. Det er bare en tøyme etter. Kom og så, og finko, en dinar kvør. Dun, dun, dun. Finke tar til i rett vær. Jesus forteller at hesten her husbønden sier vi tar som bryr om 3 tøyman, han avtaler vi tar at han skulle få til i rett der. Det er ikke hvordan det var. Til i rett der. Og hvis jeg som bare arbeid 1 tøyman, du skulle ta for seg lønn, tar du få, og en dinar, og en dagslønn. Kvært hadde tid huksa hvis tid var det som arbeid, var det som var ferdig først til arbeids, ta det så til å hente. Så flytes alt hjerten til dykna. Alt brøytest i forhold til hva man har rett til. Ikke så? Det er akkurat det som hender. Jesus vet vel hvordan akkurat syka fungerer. Dette sender at ta i så hinner først å komme,
Altså det vil si tar som et arbeid 12 timer, huksa og tar at tar for å få meira. Ikke så? Er det logisk? Nikka anker? Det er nok logisk. Så for å tar å få meir. Men øysene tar fink og en denar hver. Hvor fink du en denar hver? Det går spår nukker. Tar fink og henta denaren, altså den gav dagslønn, knarra og tar med husbandan og setter, Jesus sørste har vi ikke arbeidt mer enn 1 time, og tog hun etter jant i okkon, som han var både byrje og hita dagsens. Men han sverre i øynene tar da, viner, ikke to treller, men viner, ikke helt her onkan overratt. Komst du ikke asamt med om øynene? Takk, tutt og fær. Men jeg skal gjøre her som sørste, lykke nek som jeg har givet her, eller har jeg ikke lov å gjøre mot som jeg vil, eller jeg tutt ilt. For til at jeg går, så løs, sier Jesus så til sammen. Hette nu tenker han at du vet på en, så løs skulle henne sørste være først, og henne første være sørst. Så sier det? Han forteller jeg seg sjøvende. Hvert det som vi opplever i seg sjøvende, vi opplever akkurat syndalig. Jeg opplever mye syndalig. Jeg vet ikke om hvordan tid opplever tikkene og jeg ser sjøvn. Hver tid plasserer jeg tikkene og jeg ser sjøvn. Tid overrattvis behandlet? Opplever tid at mitt liv ikke som det burde være, som jeg har yngst av være, og akkurat stedet at kanskje akkurat enda nesten skylder meg, at Gud skylder meg at det var annerledes. Gud, hva kanskje du ikke? Hvor snakk skal jeg gjøre? Hva skal jeg brøyde min liv for at du skal sikne meg? Jesus sørste har ikke arbeidt morgen en time, og til hun mett har hjelp til oss som har båret, byre og hita dagsens. Hvor jeg hukse av at tar fra få mer? Vi sitter her i en veldig henting. Det det ikke. Det lyknes. Som forteller oss noe om hvordan vi og hvordan god det. Vi sitter her i fargen der, så har det tvørst. Så det arbeiderfellene, så man kommer problemer med arbeiderfellene, eller vi har regler, eller et eller annet, at det ikke ordentlig ordet. Og hvis også det hender for oss, hva det så som vi sier? Hatta ja, nemlig, Eurakt vurst. Det noe til å si at det? Eurakt vurst. Det eurakt vurst. Hva gjør det her? Tog at vi gjør det her. At vi møter oss forhold til det som vi sutter, det som vi opplever. Vi møter oss i mån til det alle tøyene, og fornemme okkara siktningar, eller mangel på siktningar, i mån til hvordan vi opplever så som andre folk blir siktna. Og på okkara måte at vi bygger oss opp av ønsken tråden etter hvordan vi skulle være siktna. Det eurakt vurst. Hva tråd du etter? Hva lunges du etter? Hva du opplever du har kommet her, og her som du fest, og her som du gjerst. Så som du virker for god, eller hva skal det være virker for god, men du husker, jeg som mitt liv er så løs. Og det her som fyller ditt liv, det her som mangler til liv? Jeg kjenner alltid til at det her som fyller mitt liv, det som mangler i min liv. Jeg gjør det her ångan året, sier sånn her, husbønden. Jeg gjør det her ångan året. Komst du ikke avsamt med om øynene, takk tøyt og far, men jeg skal gjøre så sørste lykke mye som det her, eller har vi ikke løy ved å gjøre vi mye som vi vil, eller eier tøyt ilt for det at jeg går. Hvor er det hei som tar i... Så hvordan land gjør vi det her? Er man ikke inne her? I høttene? Men hvordan land er vi å løyve her? Er det stort? Eller er det lengt? Nu är man kan säga mig. Jesus säger vi att Peter säger, ja men jag har just hett där, kan det vara för att fyra? Han säger, jag kan inte snacka vid om det. Du först du inte anelse av hur det är, tar du ena för kemor här som jag ska roa, jag ska roa över hela hjörnet, jag ska roa i himlen. Ta du först till ett eviga liv. Du anar inte mångt när jag hur ska du beskriva det för dig, det som du ska roa. Samma med mer som en konkur, du ska få det mänka för atter och arva
evigt liv. Han sier endast menga for at du her gjør det, men hva mest til? Hva du finner? Et vers som stender av hesten her lepan som det fink og den deilige bøgamersen som for hvordan bruker alt bøgamersen. Her et vers stender at God viser kærløyka søgn til okkara vi at Kristus døy for okkon med mitt enn var syndere. Rombraun 5:8. Rombraun 5, det er et deilig kapittel å lese. Da begynner vi rettvis gjørt. At det er rettvis. Jeg vil at liv er rettvis. Jesus sier vi det er rettvis gjørt. Vi det er gjørt rettvis. Motveis tog som vi åtto av veri og søke av akkurat synd, som er rettvis og tog borstervist fra god i alle ræver. Men han sier, jeg har gjort det rettvis. Hvordan hendet det akkurat liv, og i akkurat livet? Det er vi trygg. Vi trygg var kvært. Trygg var hva god har gjort, og hva det er mestjer. At det som han har gjort er noe mye. Vi trygg var det. Vi trunner at vi får ergang til det gavemiltene som han gjør. Hva er det som han gjør? Du kan lese, jeg har mye yndlingsvers i denne kapitlen, og nesten etter Rombraunen, i vers 11 i denne kapitlen, og det er kanskje nok som undermøtt vers. Det er ikke lika lett at lese som vers 8. God viser kærløyka synd til okkara vi er Kristus døy for okkom mitt enn var syndere. Vers 11 sier noe annet. Og jeg får lett at oppfyre det, og det kan vanlig som trobult, og det kan være riktig at skilje. Her stender altså ikke bare til. Altså, jeg kan lese vers 2. Tog var vidt, da vi var futjender, satt vi god, vi deia sånner hans herre. Altså, til å si at vi er ikke langer futjender vi god, men det semjer okkar i middelen, det frier okkar i middelen, vi blir satt vi god, alt er ordnet okkar i middelen, vi kvarjon, vi til at han døyr. Vi deia Jesus her, deia sånner hans herre. Og av til at det er veriløyge, skulle vi menga mer, etter at vi nå er og satt, vi er frelst. Vi løy vi hans herre, vi sa deia hans herre, og nå vi løy vi hans herre. Hva mest er dette? Hvis jeg bort ser årene om, har jeg nærkere lagt mest til det, løy og deia her, bant? Hva skal jeg si, men jeg vet ikke hva det betyr. Hva sier du, frelst løy vi deia hans herre, og nå er vi løy vi hans herre? Løy vi Jesus herre, det er tatt utning, er det ikke bare deia hans herre som tøtning? Hvorfor løy levde Jesus? Det er livet som du ikke kan leve, du opplever et liv som er rakka ned av synd, som er lagt som bråte, og du mangler, og du er lagt, og jeg kan ikke røkke opp til Gud, jeg kan ikke gjøre alt som skal, og det har vi fortalt meg om at du bor i jeg kan ikke det. Det er livet levde Jesus, og vi var frelst, vi tog i livet noen, og så vel i deg. Hva spiller til? Hva er det som hender i deg Jesus her? Så kommer jeg til vers 11. Spørs til vi røs okkon øysni av gode vi herre okkara Jesus Kristi som vi nu hava finnje sottar gjerna vi. Hvis du tar til møte klokkan som er her inne klokkan 6, så sier Levi at han har hørt fra David at det var godt øysni ångte å sette seg inn i opprunnamal. Og etter så har døm på det. Tui at hvis jeg bruker året satt der, Jer, hvis jeg blir hånden opp, hvordan jeg det kan faktisk skilje året satt der, Jer? Ja. Jeg sa en hånd, men kanskje anker kort i hånden opp innan tannet. Men seriøst, hvordan jeg skilje året satt der, Jer? Hvis jeg vet ikke hva stender der, vet ikke hva satt der. Det er ikke 8 år, hadde vært rett omsett. Problemet er bare at vi skiljer ikke året år. En lett omsetning her, det griske året er kataloge, eller heser omsettingene i kvantfall, katalogen. Og det er mestjer ombyting, å byte om. Skulle vi fra byte om, jeg får hatt der, og du får satt der. Okay? Jeg får hatt der fra der, du får satt der fra mer. Ombyting, kataloge. Vi drås okkon øysene av gode vi herre okkar Jesus Kristus som vi nå har finnet ombytingen av vi. Og det er det som han tåser om i versen framan undan. Det som hendte vi deg i hans herre. Vi var frelst vi liv i hans herre. Det er livet som du ikke mekna i livet. Du er liv fyllt vi sint. Tek i Jesus. Det er fullkomna livet som han har livet. Utan sint, utan plett,
på nærkere som helst måte, det djever han her, hetta tukt. Jeg har livet av fullkomna løyve. Hvor akkærer til nå? Akkærer til du sjølvan, for at ha liv, for at liv er forferdelig liv. Du skal ikke hytte til liv noen, til at jeg vil bytte om. Jeg tok da jeg døy av krossen, så tok jeg tukt til å synde på meg, og jeg gav til mine rettvise ombydingene hent, sørst du det ikke. Hetta er du nå finne, hvor kan du akkære til for nek? Hvor ofte akkærer du det sjølvan? Hvor ofte opplever du at ditt liv hever mangler? Hvor ofte opplever du at ditt liv er annerledes? Det ikke nok stått litt at vi, jeg vet ikke så ofte det er ungdomsmøte, hvor ofte det er møte, vi leser i bøyblene, vi tar taler, og vi synes sanger, men vi ikke er som heimeren, eller vi, at det er helt annerledes, vi skulle ikke være som, men vi er akkurat lykke. Vi huffa og suffa om at hetta mangler, og hatt det ikke i orden. Han har hatt det galt, når han just hatt det, når han læreren borte, når hatt det hent her, når hatt det vanalt, når hatt det øret vist. Og helt han hitje etter, hvert er det jeg har finnet? Hvert er det jeg har finnet? Jeg finner Jesus er liv, hans er fullkomna rettvise. Og at træt tog, sier Jesus i Matteus, enda av Matteus 19 her på, at træt tog, skulle få så ofærtlige nekvar gaver og løn ut ivet her. Så hva grenja du om? Eia til et ilt for det at er gau, sier bønden og i lyknelsen. God djevor lengt ut her som to nærkant du i mekner at ikke der spurningen er sørst du da? Hikker du etter du? Etla er du som tar arbeidsmänniskor som kommer først, som huffa om at jeg har ikke finnet nok for arbeidsdagen. Og jeg så ikke hæse få mer. Hei, jeg bare kunne finne hattar. Hei, jeg bare kunne finne hattar arbeid. Hei, jeg bare kunne finne hæse utkjentene. Hei, jeg bare kunne finne handanparsnaren, hei bare handan var sammen vi, hei bare kunne finne hattar, bare kunne finne hattar, men her så få at her. Og Jesus sier, ja, det passer. Hva skal det passer? Jeg har et giv i hæsen tingene som to ikke til. Det har vi. Men du skal ikke halte det her at er i øretviser. To lyr ikke ilt årsak av at jeg djevi at du som er øye, til at det er skiltet, vet du det er at Gud skiltet det kun åndsje, null, han skiltet det kun åndsje, men han har valgt at leta sin egna son bli drypnan og teka tøyna synder på seg sjolvan, at teka tøyna ørensko på seg og djeva der skyna rattvise for at det fullkomna rattvise løvene som han levde såleis at han i allar æver kan heva til tjasser og djeva til rydgjødøme som slett ikke kunne beskrivast. Og tar vi øyne for å komme hjem her, så får vi at flenne etter hvordan vi huksa og tar vi våre her om sikningar og mangler på sikningar. God djevor sikningar inn ivor, om man ivor. Jeg syner nei, ikke til vi dem oppe på bordet, og ta skulle vi gledast og feknast for det som det er som er sikningar av nøye gods til dømes og en omma om sitt ombad. Etla hvis du finner et godt arbeid, etla hvis jeg akkurat skonger vel til bare eiga sikningar som han gjør det. Men minst alltid til at du hever det ikke opp på bordet og du har ånga grunn til at hitja ilt ned og at du ikke fekst det med noen annar ferda. Til at mange er det som skulle være fyrst. Mange er det som fyrst er det skulle være sørst. Og mange som sørst er det som skulle være fyrst. Og du skal ikke fordøme Gud for her som du er nå. Hvis du opplever at du er sørst, minst til. Gud huksar ikke såleis. Mange er det som sørst er det som skulle være fyrst. Og tog sier at vi sammen som Guds samkommer, som hans er bødd, at vi virkelig ikke skulle huksa som heimeren huksar, men vi skulle huksa i vår hva Guds gaver er og liva og i tog takksevnen og tog nøktsevnen. Hvis du ikke har oppliva enn, hva er det hans gavner?
Hva er det for rettus og rettus som du tåser om? Kom så og takk og møte deg. Det er verløgjen. Det er satt. Og trygg for han. Og du som trorst, men lever et liv som er nye trakka, og du lever i en kjensle av øretvise og av mangel på sikninger. Vent der til han og sutt sikningene som han har givet her. Og du skal sutt at du også skal leve et liv her i hjørnet og i takksam og glede. Amen. Ja. Takk for det. Tack för Oddur. Ja. Nu är fyra lödan kom det ända. Det är helt så så nek och jag tack för tälna. Och sen på ska gå på skriver. Först inte något chat men för ända vi bön så kommer jag för det sen för möten som god. Ja. Jo, för ända bön först. Här tack för det. Vi kommer här på den här Hálsi och släppa ha efter ha möter här på den här och vi släppa ung släppa möte här här släppa låsen här och jag har ju tunn år ja det är fantastiskt att du just för oss här att du kan så döja för oss och leva det för oss att som vi har hört att byta att ta tag och göra sin till liv och gav och ett liv. Det folk kommer liv här. Tack för det. Tack för det. Ja, det är nöjda som du visste och kan höra. Ja, det är underfullt alltså. Det är så årfyrt det. Det är så tur just för och kan höra. Och jag får kan höra att söka tack för det. Det är så tur just för och kan ha en vänta till här. Folk så till här. Jag vill nog för det här. För det studier så det som du gör för och alla signingar vi där får från det här. Jag skulle glömma det här. Men alltid hugsa om det. Du som ger och signingarna, jag skulle glömma det. Och ja, tack för det som du gör för och. Det vi där och det vi mötas för att och fortälja om hur du är och vi som känner det här kan glädja oss om det. Prisa det här för det som du gör för oss. Och jag signar resten av kvällen åt laken. Jag är med för att få nu, träcka man och resten av stövnen är att det ska allt vara att här, folk att här jag pratar om det, ska glömma det, men hugsa om det som kommer fram och hugsa om det här. Så syns jag tackar dig för allt. Till namn. Amen. Yes, så är Jacka Moner här ute att han för ja, är din här över och ja, där är det i en halv timme cirka. Borde vi 10 minuter så röna att vi också ha det hoa och röna vi också stundsligt efter. Så vi prövar så att regel. Ja. Cool. Ja. Så är så Jacka Moner. Ja, så Jacka Moner. Versen har borvers. Kan jag se grön? Och det är väl. Och börjar. Jag kan börja.